Hei! Visste du at litteratur, film og teater her på UiA er det eneste studiet i landet som kombinerer alle tre kunstarter i ett og samme bachelorprogram? Hvor du da følger en produksjonsprosess fra start til slutt, og du får utforske kreativiteten din. Hallo, Tyril! Hei! Du, nå har jeg skrevet ferdig dette manuset, vil du se? Ja, gjerne. Her på UiA har vi masse utstyr, slik at du alltid får muligheten til å realisere dine kreative ideer. Det er veldig bra. Her har vi muligheten til å være bak kamera og foran kamera. Vi har fine redigeringsrom, vi har nye PC-er og nye programvarer. Her på litteratur, film og teater er det viktig med samhold og godt klassemiljø. Og derfor er tilbakemelding i et fellesskap en viktig del av studiet vårt. Mm.